Første gang du logger inn på din Arkis Online organisasjonskonto, vil du se dette bildet. Her må du gjøre noen globale innstillinger som vil bli gjeldende for organisasjonskontoen. Spesielt viktig er punkt nummer to, Organization Short Name. Det man skriver inn her vil bli en del av sidens URL, og kan derfor ikke endres i ettertid. Velg derfor et godt navn som beskriver organisasjonen din. Velg også ønsket språk og region. Før man setter i gang med konfigurasjonen av siden, kan det være nyttig å ha et knippe med bildefiler tilgjengelig, som brukes til å tilpasse siden til din organisasjon. Man trenger et banner til hjemmesiden, som bør være 960x180 piksler, en miniatyrlogo på 65x65 piksler, og noen gruppesymboler på 65x65 piksler. Et godt sted å starte med konfigurering av siden er å opprette noen grupper. Identifiser hvilke brukergrupper organisasjonen din har behov for, og begynn å legge inn disse. Fyll ut navn, sammendrag, beskrivelse og stikkord for gruppen, og velg om gruppen skal være offentlig, privat, felles for organisasjonen, og om brukere skal kunne søke om å bli medlem i gruppen. Last også opp et bilde hvis du har. Legg også gjerne inn gruppene utvalgte kart, bakgrunnskart og galleri. Disse kan brukes til å tilpasse innholdet på forsiden og andre steder i organisasjonen. For å konfigurere siden videre, klikker du på Min organisasjon og deretter Rediger innstillinger. Her på generelt-fanen har vi mulighet til å legge til en beskrivelse av organisasjonen, som vil vises på forsiden. Vi kan også legge inn et miniatyrbilde for organisasjonen. På hjemmesidefanen kan vi legge inn et banner, eller vi kan tilpasse et bannere ved å bruke HTML-kode. Vi kan også velge en av gruppene til å være fremhevet på forsiden. Vi vil da få se en kartkarusell med de kartene som er delt med denne gruppen. På grupperfanen kan vi velge å fremheve de gruppene som vi har opprettet, istedenfor de som er der fra før. De andre fanene gir deg mulighet til å gjøre innstillinger som har med gallerivisning, kartvisning, webapplikasjoner, sikkerhetsinnstillinger og annet. Til slutt lagrer vi innstillingene og går til forsiden. Forsiden har nå fått et banner og litt beskrivende tekst, men kartkarusellen mangler innhold. Til det må vi lage noen kart som deles med gruppen utvalgte kart. Dette vil vi gå gjennom i en annen video.